I går tok Vard Haugesund imot Bryne på Haugesund stadion. Kampens første mål kom etter 24 minutter, da Vetle Myhre satte inn 1-0 til bortelaget. Vard fikk frispark i god posisjon rett før pause. Den skulle selvfølgelig Andreas Ulland Andersen ta. Jesper Andreasen satte den inn til 1-1. Nok et dødballmål til Vard, da Oddbjørn Skartun satte inn 2-1 til hjemmelaget. Det var en god kamp for Vard, men de sløste med sjansene. Det utnyttet Bryne og satte inn 2-2 ved Vetle Myhre, som også ble sluttresultatet. 2-2 mot Bryne i går etter en god Vard-kamp, hvor en i hvert fall rent spillemessig, men resultatmessig så var det ikke helt der en trengte. Hva tenker du om neste år? Nei, men jeg er i full gang med å tenke på neste år. Nå skal vi finne en trener, og så må vi begynne å snakke med spillerne om hva de ser for seg til neste år. Men vi har som ambisjon å rykke opp og holde på å se på økonomien i det. Men i utgangspunktet så vil vi prøve å gå med det samme, både mannskapet og økonomiske ressursene som vi har brukt i år. Ja, hva er forskjell på økonomien rundt det her å spille andre og kontra tredje divisjon, tror du? Nei, det er jo foreløpig litt uklart. Vi vet ikke hva puljer vi havner i og reiseavstander, men det er litt lavere kostnader knyttet til turneringsdeltagelsen inn mot NFF. Vi får gjerne litt lavere reisetilskudd tilbake. Så det er litt uklart ennå hva konsekvensen blir. Hvordan er stemningen i verden nå? Nei, det er selvfølgelig tøft å ha lagt bak seg en lang sesong som ikke har gitt oss de resultatene vi har håpet på, men vi er optimistiske inn mot neste år. Så har vi jo en fantastisk barne- og ungdomsavdeling hvor det alltid er god stemning, så det er litt både og. Denne sesongen så har han spilt på stadion. Hvordan ser han for seg det neste år? Samme plass, samme sted, eller er det jo tingen med å vurdere? Det er jo en ting som er oppe til vurdering, men i utgangspunktet så er det Haugesund stadion som er verdt sin hjemmebane, og vi har tro på at det blir det også neste år.